Vi er Jenny og Ole. Og noen av dere kjenner oss kanskje bedre som tegneseriefigurer i Grønne greier. I tegneseriene våre lurer vi på veldig mye forskjellig. Og i denne boka så lurer vi på hva klimaendringer egentlig er for noe. Og hva som kan gjøres for at ikke det skal bli for varmt på jorda. Og vi reiser langt ut i verdensrommet, dypt ned i havet og inn i skogene og inn i byene for å finne ut av det. Og til og med tilbake i tid. Og under reisen vår så lærer vi mye om klimaendringene. Det blir varmere på jorda, havet stiger, isen smelter og været blir mer ekstremt. Og alle som lever på jorda merker klimaendringene. Trærne og fuglene og insektene, dyrene og vi mennesker. Alt henger nemlig sammen med alt i naturen. Om én ting forandrer seg, kan veldig mye annet forandre seg også. Og alt dette lærer vi mer om. Og hvis vi skal stoppe klimaendringene, må vi vite hva de er og hvorfor de skjer. Og vi vet jo allerede ganske mye. For eksempel at mye av den energien som vi er avhengig i dag, den lager utslipp som gir klimaendringer og ødelegger naturen. For at vi mennesker er superflinke til å finne på smarte ting. Men mange av de gamle smarte tingene vi har funnet opp, slipper ut klimagasser, som er grunnen til at det blir varmere på jorda. Og nå må vi være smarte igjen og finne på nye løsninger som er bra for både jorda og for menneskene, uansett hvor vi bor. For det går an å lage nye løsninger, men hvis vi skal stoppe klimaendringene, må alle være med. Men mange tenker jo at jeg er jo bare lille meg, så hvordan kan jeg gjøre en forskjell? Men alle 7,5 milliarder mennesker på jorden er bare lille meg. Og da er vi jo plutselig ikke så små lenger. Hvis alle gjør litt, så kan vi få det til sammen.